Ok, så ny video på kanalen. Nå laster jeg opp tirsdager og fredager, og jeg merker jo at det er jo fett å være tilbake til den rutinen jeg hadde før. Men nå denne måneden i august så jobber jeg med Kongen befaler, og det er lange dager. Nå er klokka 12, og jeg skal hente opp tre stykker fra crewet. Vi skal kjøre ut i Drammen, og så er jeg ikke hjemme igjen før 11:30 på kvelden. Så det er veldig gøy, men det er jo tidskrevende sånn sett. Så jeg har jo laget masse videoer før jeg holdt på med YouTube, så jeg tok og sjekket gjennom arkivet og fant en ganske gøyal video fra da jeg og Magga lagde en skrekkfilm som heter I'm M. Den er basert på en anime som heter Death Note. Den lagde vi i 2014, for altså 8 år siden. Derfor tenkte jeg å vise dere den nå. Er det svært? Hvem er det der? Hallo? Hvem er dette her? Hallo. Vi er ikke der. Hallo, stopp. Det er ikke noe sånn kødder og sånn. Der er det. Jeg klarer stoppen. 3, 2, 1. Hva skjer her nå? Hvorfor kan ikke jeg røre? Hvorfor funker ingenting her? Prøv, ja, ja. Nå skal vi ikke ta sånn. Hva er det som skjer? Nei, det gjør dere ikke. Faen, hvem er dette her? Dette er ikke bra. Og jeg kan ikke si fra hva det sa han at det var det. Ja, da er klokken 12. Hva skal jeg gjøre? Jeg tror jeg må på do, jeg. Jeg gjør det første. Hallo? Hallo? Hallo. Hvem er du? Jeg. Hvor er jeg? Hvem snakker jeg med? Jeg skjønte alt for kommelsen av deg. Men du husker hvor jeg er under sendingen. Jeg er en. Det er deg? Hva gjør du her? Hvorfor? Hva har skjedd? Dette kommer til å bli veldig ille. Hæ, hva skal skje? Ja, hva er det? Ikke... Hallo, herregud, ikke igjen. Ha det. Det er vondt å se på, men også veldig gøy. Det var der det startet skuespillerkarrieren, før jenter. Ja, så da har du fått sett litt av mitt tidligere arbeid, blitt kanskje litt bedre kjent med deg.
Håper du likte videoen. Ta gjerne og legg inn en like. Det setter jeg veldig stor pris på. Og så ses vi allerede på fredag i ny video. Husk å abonner for å få med deg det. Ha det bra!